Hei, da er jeg her sammen med Hege Sandtorv. Hei, velkommen, Hege. Hei, tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Veldig spennende. Ja, du, for de som ikke kjenner Hege allerede, hva er det hun gjør i dag? Hvem er du? Jeg er kunstner, og jeg ler litt når jeg sier det, fordi at jeg har ganske nylig gjort et karriereskifte. Men jeg er kunstner, jeg lever av å selge malerier, og ikke minst av å selge online malekurs, som er veldig spennende. Og hva er det, altså, før du startet hos meg, hvilken utfordring er det du hadde i livet ditt før du startet, og hvorfor endte du opp hos meg? Du, altså, for det første var jeg i 50% jobb, så jeg hadde noen dager som var litt sånn ulne. De var, ja, fløt litt rundt. Jeg var litt all over the place. Og så hadde jeg egentlig ganske lite konkrete mål, drømmer og visjoner. Sant? Jeg skulle kanskje prøve litt sånn og prøve litt sånn. Så det ble rett og slett veldig lite struktur for meg. Og det irriterte meg, for at jeg visste at jeg kunne bedre. Jeg visste bare ikke helt hvordan. Men du var kunstner, og du hadde kunstnerkurs allerede da? Jeg hadde, nei, det vil si at jeg hadde en plan om å lage et kurs innenfor kunst. Og hadde jobbet masse med et gratis kurs. Jeg tok et annet kurs hos en av dine konkurrenter, som det rett og slett ble det ikke helt, det ble ikke konkret nok for meg, og jobbet, og det ble bare aldri bra nok, og jeg kjente på at dette er ikke bra nok til å lansere, og det var da jeg tok kontakt med deg, for det var bare for dårlig. Jeg ville ikke være bekjent av det jeg hadde laget. Så hva tenker du, hvordan så en vanlig dag ut for deg? Var du på jobb? Når drev du med kunsten din? Hvordan så en vanlig dag ut i Hege sitt liv? Nå var jeg på jobb, da hadde jeg 50% stilling, så og det kunne jo presset inn til 2,5 dag, men jeg klarte jo å liksom dra det ut og til, sant, til 2, 3 og 4 dager i uken. Så det ble litt, og så ble det litt maling innimellom, og så dette online-kurset, det var noe som jeg gjorde sånn, kanskje en gang i uken hvis jeg var heldig, så fikk jeg jobbet med det, for det ble bare rot. Så hva tenker du at dagene dine mangler? Hva var det du så etter? Hva var det du tenkte, bare, å, bare jeg kommer dit, så blir alt så meget bedre? Jeg måtte liksom ha en sånn her guts, eller liksom, jeg vet ikke hvordan jeg skal si det. Jeg måtte ha noen knagger og noen skikkelige mål, så virkelig, for jeg er egentlig ganske målstyrt. Men når jeg ikke har det der, denne gulleroten, eller det målet, så bare ble det litt sånn svevende for meg, rett og slett. Så det blir ikke, ja, det er den strukturen som jeg var på jakt etter. Så hvordan ser livet ditt ut i dag? Du sier at nå jobber du fulltid som kunstner, og du har masse kunder. Hvordan har livet ditt endret seg? Jo, jeg jobber med kunsten min. Jeg selger malerier som jeg aldri har gjort før. I tillegg så har jeg hatt 2 lanseringer på malekurs som har gått kjempebra. Og det kjekkeste av alt er jo alle de utrolig herlige tilbakemeldingene jeg får fra kundene mine som har gått på malekurs hos meg. Og det varmer bare så enormt. De er så takknemlige, og noen sier til og med at jeg har endret livet deres. Og det er fantastisk for meg å føle, rett og slett. Så nå er en typisk dag helt annerledes enn det jeg var før. Altså. Så maler du hver dag? Hvor mye tid bruker du på online-kurs? Hvor mye tid bruker du som kunstner? Jobber du deg ihjel, eller har du fritid? Får du tatt vare på deg selv? Du, jeg jobbet meg ihjel fra, for å si det på din dialekt, fra jul til påske. For da var jeg vel også i jobb. Og nå er det helt annerledes. Jeg jobber til tider mye, men jeg elsker jo det jeg gjør, så det er egentlig ikke utfordringen. Jeg må lære meg å ta pauser, så det driver jeg over meg på hver eneste dag. Jeg tror jeg skriver det ganske ofte ned da, faktisk, at jeg må ta pauser. Men det du har lært meg, Gry, den gode morgenrutinen. Og den har jeg gjort hver eneste dag siden 31.12 i fjor. Og det er for meg gull verdt, den morgenrutinen. Det å våkne og ha
stund for meg selv, med meditasjon, med takknemlighet, der jeg ser på målene mine og tenker hva skal jeg gjøre i dag for å nå det målet. Det er gull verdt for meg. Og da går liksom resten av dagen av seg selv. Altså, herlig. Var det noe i gang i tvil om å investere i deg selv? Var det noe som stoppet deg for å ta den beslutningen om å være med? Ja, altså det er jo mye penger. Det er det jo. Så selvfølgelig var jeg i tvil. Men når det er sagt, så er jeg kommet i en plass i livet der jeg faktisk hadde anledning til å investere i meg selv. Og min mann var med på leken, og det er jo også veldig viktig å støtte hjemmefra. Så er jeg en rask beslutter. Når jeg kjenner i magen at dette er greit, og dette skal gå greit, og jeg tenkte, pokker, alle de pengene skal jeg tilbake. Det er en investering! Det er en investering. Dette er ikke noe vi leker. Vi leker ikke butikk. Vi leker ikke butikk. Så del noen vins eller høydepunkter i businessen din. Du, vet du hva det jeg husker aller mest, det er når jeg hadde laget den første opt-in. Og for de som ikke vet hva det er, så er det den siden der du leverer inn e-postadressen din og navnet ditt, om at jeg skulle ha en malekveld. Og den kvelden så ble jeg altså sittende og trykke sånn refresh og refresh på PC, for det var helt sånn, 10 stykker til! 10 stykker til! Og det var liksom den følelsen av at de ville jo faktisk være med meg. Det var helt fantastisk. Og så selvfølgelig når jeg hadde hatt den malekveld, og det bare tikket inn sånn 10 bestillinger, eller 10, hva skal du si, påmeldinger. De første timene, jeg tror jeg danset rundt i stuen, var helt elektrisk. Så det var veldig gøy å oppleve disse mekanismene med nettet, hvordan det kan fungere. Du tok beslutningen om å hoppe av din faste jobb. Hva var det som lå bak den beslutningen? Var det et beløp, eller var det et tidspunkt? For mange starter, men så stopper de, og av og til så saboterer de seg selv for å si opp jobben fordi at de mister den tryggheten. Men du sa opp jobben etter 6 måneder. Var det dato, eller var det inntekt? Hva var det som gjorde at du kunne gjøre det? Det var inntekten. Helt klart, jeg ser at jeg kan, nå ser jeg at jeg kan leve av Artboy HGK, ja. Faktisk, ja. Med god margin. Og om det skulle komme litt andre tider, nå er vi jo faktisk i en ganske dårlig tid, sånn rent økonomisk i verden rundt oss. Men skulle det endre seg, så har jeg nå 2 veldig sterke bein å stå på, og så jeg skal fint klare dette her så lenge jeg har lyst til å holde på med dette, skal jeg klare å leve av det. Ja, så bra. Hvordan ser en typisk dag ut for deg nå? Hvordan ser livet ditt ut nå? Og da tenker jeg ikke å beskrive dagen, men hva er det du elsker mest med jobben din? Og hva er du mest stolt ut av, Hege? Jeg er mest stolt over det som jeg kan, altså det jeg faktisk har utrettet. Jeg har faktisk klart å skape min egen jobb. Og det jeg setter mest pris på er jo friheten, definitivt. En typisk dag, nå snakket jeg om morgenrutinen i sted, og den viker jeg ikke fra. Men så er det sånn at i dag skinner solen i Bergen, og det er 20 grader. Ja, da justerer jeg litt sånn, og så tar jeg en del av det jeg skulle ha gjort i dag, og så gjør jeg det i morgen når det skal være 11 grader og regn. Sånn at, så det er for meg frihet, og ikke minst det å kunne ta med seg jobben akkurat der jeg vil. Jeg kan, i hvert fall i mange plasser kan jeg både male og svare kundene mine og hjelpe kundene mine, uansett hvor jeg er i verden. Og det betyr veldig mye for meg. Jeg tror deg. Så sånn cirka, hvor stor økning er det du har sagt? Du har jo selv, hvor mange kunder har du på den kursen? Sånn cirka? Vel 170. På 170 kunder som du hjelper? Ja. Wow. På de 2 kursene jeg har hatt hittil. Og hvor mange malerier er det som henger rundt om i verden?
Oj, det må det mange hundre. Sier du det? Yes. Ja, De det siste det seks veldig mange. månedene, etter vi begynte å jobbe i lag, hvor mange malerier er det som har gått, tror du?60, kanskje. Wow. Så, ja. Men nå er jo det også malerier jeg har lagd før. Men jeg Ja. har solgt veldig bra i det siste. Så det er helt tydelig at den ene del av butikken drar den andre og motsatt. Fantastisk. Du har to ben å stå på der, og det er bare helt fantastisk å se hvordan du tar av. Siste spørsmål, Hege. Hva er det du vil gi anbefaling til andre kunder som drømmer om å satse på seg sjøl, men så tenker deg at å, guri malla, tør jeg? For du var en av de som torde og fikk resultater. Hva er det du ville gitt en helt ny gründer? Hvilket råd vil du gi? Jobb deg opp såpass mye på forhånd før du på en måte hopper i det, at du i hvert fall har en viss inntekt. Det vil jeg påstå er viktig. Fordi at hvis du får veldig masse økonomiske problemer med å være gründer, så tar det altfor mye fokus, tror jeg. Og så kan du også selvfølgelig gjøre mye på kostnadssiden hjemme hos deg selv òg. For å klare å være gründer. Så de to tingene sammen, så har du den økonomiske tryggheten du trenger for å være kreativ i alt mulig annet. Uansett hva man driver med, tror jeg. Fantastisk råd. Tusen, tusen takk, Hege. Alt i orden. Veldig kjekt å få lov å være med. Yay.